Høsten 2014 startet Statsbygg og Kriminalomsorgen et samarbeid om å standardisere fengselsbygging i Norge. 2,5 år etterpå så var fengselsbyggene ferdig og innsatte var tatt imot. Bakgrunnen for standardisering er at det normalt tar mellom 5 og 10 år å planlegge, prosjektere og bygge fengsel. Standardiseringsprosjektet er lagd uavhengig av byggemetode. M2015, som vi ser bak oss her, er bygd opp av moduler. En av hovedeffektene ved standardiseringsprosjektet er at vi kan gjenbruke materialet, prosjektmaterialet, inn i nye prosjekter. Det vil si at vi sparer staten for store kostnader til planlegging og prosjektering. Største fordelen med standardisering, det er jo å korte ned planleggingstid og gjenbruke de gode løsningene som vi nå forhåpentligvis har klart å få til. Fordelen med dette bygget og hvordan dette er konstruert er at du har boavdelinger og du har aktivitetsarealer i samme bygg. Det gjør at avstander er minimerte, og at du kan på en måte bevege deg mellom boavdelinger og arbeidsplasser og aktivitetsarealer på en enkel, kjapp måte. En av de største utfordringene med bygging av M2015 her på Ullersmo har vært at vi skulle bygge dette i et fengsel i full drift. Og Ullersmo er jo da et høysikkerhetsfengsel. Nå som vi har ferdigbygd Ullersmo Eidsberg, så har vi nå også fått oppdrag på å bygge tilsvarende fengselsprosjekt i Agder. Det vil si vi skal bygge 100 plasser i Mandal og 200 plasser i Froland, basert på det samme konseptet som vi nå har bygd på Ullersmo Eidsberg.